3D-touch på iPhone 6S reagerer på hvor hardt du trykker, slik at du kan gjøre mye mer på langt kortere tid, som å forhåndsvise nettsider, eller se en video uten å åpne den. Alt går egentlig fortere. Ta bilder, spille musikk, kjøpe sofa, kjøpe sko, løping, sjekke når flyet går. Uglebilder, ørkenbilder, delfinbilder, kneløft, pizzagifts, alt går fortere. Opplev en enda raskere iPhone med 4G+, fra Telia.